Hei, min kjære, fine, vakre venn. Mindfulness, det som et kjærlighetsforhold til livet, ikke sant? Og når vi lærer oss å søke innover og kjenner etter hvem vi og hvordan vi egentlig har det i livene våre, når vi roer oss ned og lytter til hva kroppen prøver å fortelle oss, så lærer vi oss der at vi kan være glad i det livet som vi har akkurat nå. Og vi kan være forelsket i den personen og i det livet som vi lever akkurat her i dag. Forelskelse, det deilig, ikke sant? Forelskelse, det handler om lykke, det handler om bekymringsfrie dager, ikke sant? Og det handler om barnslig naivitet, og det handler om rosa skyer. Det er ikke sånn vi vanligvis lever livet vår, ikke sant? I stedet for å kjenne etter hvordan vi har det, og i stedet for å roe oss ned og føle og være bevisst på hvem vi så bruker vi i stedet dagene våre, ikke sant, på å rømme fra virkeligheten, rømmer ifra følelsene våre. I stedet for å lytte til hva kroppen vår prøver å fortelle oss, så prøver vi i stedet å rømme til fremtiden. Vi bruker TV, ikke sant? Og Facebook. Eller vi drømmer oss bort til en annen tid hvor ting mye bedre og hvor alt fungerer i livene våre. Og så lever vi på den måten her, med en stor avstand i livene våre mellom hvor vi og hvor vi tenker at vi burde være. Ikke sant? Og så kommer vi til et punkt i livene våre, hvor vi merker at livene våre ikke fungerer lenger. Ikke sant? Og så spør vi oss selv, hvordan i all verden kom jeg til det punktet her? Hvordan endte jeg opp her at livet mitt ikke fungerer? Når vi ser tilbake, ikke sant, så har vi kanskje bygd opp imot dette øyeblikket her i mange år med å aldri behandle følelsene våre. Og jeg så heldig gjennom jobben min med sommerlykkekurset at jeg får være en del av mennesker sånn som deg sin transformasjon. Fordi det det vi lærer i sommerlykkekurset, det jo å kjenne etter og roe oss ned og finne tilbake til å lytte til hvem vi ikke sant? Og når vi begynner å kjenne etter, når vi begynner å spørre kroppen vår og sinnet vårt, hva det egentlig du føler, så merker vi det her at kroppen vår hele tiden sender oss signaler. Kroppen din og sinnet ditt, den vet allerede hva du trenger for å være lykkelig og for å finne selvtillit, ikke sant? Men siden du så stresset i hverdagen din, så tar du aldri tid til å lytte. Og mange tror det her at mindfulness, det handler om å gå inn i en slags sånn transe, ikke sant? Og bare forsvinne fra livet. Det mange som spør meg, kan du ikke hjelpe meg å slutte å føle stress? Eller, jeg føler frykt, og jeg vil ikke føle frykt. Kan du skru av den følelsen? Men sånn fungerer ikke mindfulness. Mindfulness, det handler ikke om å føle mindre. Mindfulness, det handler om å føle mer. Det handler om å være mer til stede i det som skjer i livet ditt akkurat nå. Og det når du kommer hit, og når du lytter til deg selv, og kjenner etter hva følelsene dine og kroppen din sier, da finner du nøkkelen til din transformasjon. Og det derfor sommerlykke blitt så utrolig populært, fordi vi bruker disse her enkle teknikkene gjennom meditasjon og gjennom det her å vende blikket innover, for å lytte til hva det kroppen vår prøver å fortelle oss. Hva det som nøkkelen til min transformasjon og min personlige vekst?
Og så oppdager vi at mindfulness, det handler ikke om å slappe av. Mindfulness, det er ikke en sånn sovepille for å dempe livet. Mindfulness og sommerlykkekurset, det handler om å våkne. Det handler om å våkne til livet. Jeg håper at du fant den filmen her nyttig I dag, og jeg håper at du har lyst til å legge inn en kommentar I kommentarfeltet under filmen og fortelle meg hva som traff deg I dag. Tusen takk for at du ville se på I dag, min kjære, fine venn, og så ses vi igjen om ikke så veldig lenge. Ha det bra!